Jeg følte det iblant når jeg hadde kontakt med kolleger hjemme, at jeg hadde reist med jernbane i India og endt opp på en landsens jernbanestasjon hvor det var en enslig paraffinlykt som lyste og ellers ingenting annet, og så gikk toget videre og jeg sto igjen der. Nepal. Et fattig utviklingsland mellom Indias sletter og Himalayas fjell. Her har Odd Hoftun lagt ned et livsverk som misjonær og næringsbygger for den norske Tibet-misjonen. Det å jobbe i misjonssammenheng som ingeniør, det var en også utenkelig ting. Men Tibet-misjonen og UMN, United Mission to Nepal, ba han lede byggingen av et sykehus. Da jeg reiste ut første gangen, så tenkte jeg at jeg skulle ut og bygge dette sykehuset. Enda jeg egentlig ikke var kvalifisert på det feltet i det hele tatt. Men det var en jobb, og det var ingen andre de hadde i sikte. Så en fikk se hva det ble til. En reise gjennom Odd Hoftuns livsverk i Nepal tar oss fra primitiv husbygging i en fjellandsby til moderne industribygging i millionklassen. Men starten i fjellandsbyen Tansen var et brutalt møte med vanlige ulandsproblemer. Det var en helt annen verden, selvfølgelig, å komme ut dit. Og langt fra nærmeste bilvei, uten noen særlige hjelpemidler, og dårlig med penger. Det var en tålmodighetsprøve. Motivasjon, det er vanskelig å definere. Hvis en skal bruke et høytidlig ord, så var det vel kanskje et slags kall til tjeneste. Den tiden jeg var opptatt med å bygge sykehus i Tansen, så fikk jeg tid til å filosofere litt over dette med utviklingshjelp. Der oppe var folk da opptatt med helse. Men jeg så jo at syke mennesker som kom på sykehuset med akutte problemer, og gikk tilbake til landsbyene, de ofte endte opp i samme situasjon igjen. Og det var klart at hvis ikke næringsgrunnlaget, det økonomiske grunnlaget er til stede, så blir det i grunn bare lappverk med et sykehus ute i distriktene. Jeg ser ingen konflikt mellom det å jobbe med næringslivet og det å være misjonær. Slik som jeg oppfatter misjonærrollen, så er det å være en utsending for Jesus, som var alles tjener. Fra Tansen gikk ferden til en liten markedsplass ved foten av Nepals fjell. I Butwal skulle Odd Hoftun lede bygging av skole og industri. Da vi begynte dette prosjektet her i Butwal, i 1963, etter å ha undertegnet avtalen om det med myndighetene, så
fantes det praktisk talt ingenting her i området. Det var hadde vært skog som var for det meste hogd ned, og vi kunne begynne på bar bakke. Og vi begynte i liten målestokk og ganske forsiktig, og årene har gått, og nye ting har kommet til og fylt opp det området som vi fikk tildelt. Det opprinnelige, det var det som populært nå går under navnet Butvoll Teknisk Institutt. Og poenget ved det hele var at her skulle vi drive opplæring samtidig som vi bygde opp ny industri. Vi fikk inn folk, unge gutter, oppe fra fjellbygdene, og begynte å lære dem opp samtidig som vi bygde opp verkstedet. Kjær var det? Nei. Nei, det var det du gjorde. Så finne Isabanda Kansa. En av mange som fikk sjansen var bondesønnen Harry Pande. You see, I was about 14 years old. I am from the village. It is near the Butvoll. I heard that there is the Butvoll Technical Institute run by Mission, United Mission to Nepal. And my father has a very strong will to make the engineer for his son. And I was trying to find out where I can read and where I can study about the engineering subject. Finally, I heard that there is a Butvoll Technical Institute and I went there. Vi brukte utstyr som vi hadde fått ut fra Norge, så å si gratis. Gamle maskiner, den eldste maskinen vi har her, den bygd i 1905. Men det passet i grunn godt, for gammelt utstyr er solid, og det er enkelt å behandle og enkelt å reparere. Så under disse forholdene så vil jeg si det var bedre enn å ha nytt maskineri i verkstedet. Ali angle ali pura bayna huncha tesei kaam garne ha. Det var litt hardt i begynnelsen. Ikke hadde vi vann, ikke hadde vi elektrisitet, og nesten ikke noe å bo i. Og i den varme årstiden så er det ganske varmt her. Så det var hardt. That time I had a complaint with Mr. Houghton that he did not do good thing. He did not treat us good. Harry Pande havnet sammen med flere andre elever i konflikt med Odd Hoftun og ledelsen. De fant arbeidsforholdene for tøffe. He always asked us to work hard. Early in the morning at 4 o'clock, we had to wake up, had to prepare our food ourselves, clean the vessels, clean the room. Everything had to be done by ourselves, whatever was required for us. Og til slutt ble Harry Pande utvist fra Butvoll Teknisk Institutt. Begrunnelse, oppvigleri. Men for at Butvoll skulle utvikle seg videre som industristed, måtte det til elektrisk kraft. Elva Tinau kunne være vill og farlig i monsuntida, men den lå nær byen. Ved er en viktig energikilde i husholdningen i Nepal, men industrien krevde andre typer energi. Vi begynte med å få i gang industri i Butvoll og trengte elektrisk kraft. Vi bygde i trinn for trinn ettersom kraftbehovet vokste, og så fort som vi greide å bygge det ut. Det var ikke tilfeldig at Odd Hoftun engasjerte seg i vannkraftutbygging. Jeg vokste opp i Hallingdal, i Ål. Vår far var bestyrer ved kraftverket. Og på en måte så vokste jeg opp i et kraftverk. Så det preget vel mitt valg av yrke. Jeg kunne nesten ikke tenke meg noe annet enn å bli elektroingeniør og bygge kraftverk.
Vannkraften la grunnlaget for mange små og store industrivirksomheter i Butwal. Det fantes ingen industri i Butwal da dette prosjektet startet. Og nå er det jo en rekke bedrifter som har vokst frem her. Mange av dem er startet av unge menn som hadde fått sin opplæring og som hadde initiativ og pågangsmot til å starte sitt eget. Og det ikke minst fordi vi begynte så forsiktig og holdt så stram økonomisk styring at de innså at det var ikke helt umulig for dem å gjøre det samme og konkurrere med oss. Og på mange felter er vi blitt utkonkurrert med det vi opprinnelig drev med. For vi kan ikke drive så billig som vi kan. Studentopprøreren Harry Pande ble kastet ut fra Butwal Tekniske Institutt. Men i dag driver han og familien 5-6 bedrifter med 400 ansatte. Og han er ikke den eneste eleven fra instituttet som i dag har en god jobb. I don't know the exact number, but more than 200 people are doing their own business and are doing very good where they are working. And I think the reason is him that he established the Butwal Technical Institute. For at et utviklingsprosjekt skal være sunt, så må det kunne kopieres ved hjelp av lokale ressurser. Det kaller jeg hjelp til selvhjelp. You see, this type of cooperation, comparatively I will say, is the best one and very much suitable for our country. He has not spent, as I told you, single piece of money to giving other people, but he has trained the people. Nepal har like store vannkraftressurser som Norge. Vannet er landets aller viktigste naturressurs. Vannkraften var sentral i all norsk industrireising, og utbyggingen satte dype spor i Bygde-Norge. Det sikret lokal bosetting, sysselsetting og infrastruktur. I kraftverket Andikola finner vi turbiner fra gamle Messna kraftverk ved Lillehammer. Etter Hoftuns mening er det ikke bare gamle maskiner som med hell kan overføres fra Norge. Det har jo vært unngåelig at jeg sammenlignet forholdene i Hallingdal da jeg var guttunge, for eksempel, for 60 år siden, med forholdene her slik som de er i Nepal i dag. Og jeg finner mange likhetspunkter, selv om det også selvfølgelig er store forskjeller. Fattigdommen fantes enda spor av den gangen, i 30-årene. Mye av det som skal til for å få til utvikling, det var da i gang. De hadde folkeopplysning, det har de ikke her enda i tilstrekkelig grad. Det var folk med ideer og initiativ, og det er jo nettopp det som trengs her. Så egentlig så mener jeg at med dette utgangspunktet, med en ganske nær fortid da Norge var utviklingsland, det gir oss visse forutsetninger for å forstå forholdene i Nepal. Det gjelder også i større sammenheng når det gjelder industriutbygging og næringsliv i det hele tatt, at vi ble ansett for å være utviklingsland av de store industrinasjonene i Norge, helt til langt ut i dette 20. århundre. Når det gjelder å få elektrisk kraft inn på landsbygda, det er jo at det er en psykologisk sak, at det skjer noe, folk ser muligheter. Det er ikke håpløst for ungdom som vil noe, så kan de gjøre noe i hjembygda. Jordbruket er jo hovednæringsveien her, det er det folk har levd av fra
til alle tider, og fortsatt er det det viktigste. Så med elektrisk kraft så kan de gjøre jordbruket mer effektivt. Først og fremst kan de pumpe vann der de trenger irrigasjon og ikke kan få det på annen måte. De kan foredle jordbruksproduktene, melk for eksempel, behandle det slik at det er salgbart. Og kornet, som de jo lever av, det må males. Oljen, oljefrø må presses. Og frukt og andre ting, det må konserveres. Så kan det også bli spørsmål om her i dette distriktet, hvor det er stort overskudd på arbeidskraft, å få i gang småindustri, som i første omgang vil være veldig beskjedne, for de må kunne selge sine produkter, og det må være rimelig. Men med tiden så kan det vokse, og vi kan få spredt industrien utover landsbygda. Er det viktig? Det er viktig, for alternativet er at alle samles i de større byene, og det blir ulevelige forhold der, med den store befolkningsøkningen som vi opplever i Nepal. Elektrisk lys, det utvider jo arbeidsdagen. Folk kan bruke kveldene, barna kan lese leksene om kvelden. Og lyset er jo det som er det første resultatet de ser folk i hjemmene. Fortsatt foregår mange ting på gamlemåten. Men vannkraftutbyggingen og industrireisingen rundt Butwal har ikke bare hatt lokal betydning. Disse bedriftene som har sitt utspring her i Butwal, og som konsentrerer seg om utbygging av vannkraft og elektrifisering, de har til sammen vokst til å bli bortimot det største, eller kanskje den største industrigruppe i landet. Butwal-bedriftene er helt sentrale i utbyggingen av Nepals største private kommersielle vannkraftverk i Kimtikola, ikke langt fra Mount Everest. Verdensbanken og Norad er med og finansierer dette. Tidligere bistandsminister Kari Norheim Larsen gjestet anleggsområdet i Kimtikola høsten 1996. Samarbeidet mellom Norge og Nepal har utviklet seg over lang tid, og det er ikke tvil om at Hoftun har spilt en helt avgjørende rolle for at vi nå i dag er her for å undertegne den første avtalen etter at Nepal ble et prioritert land. Det har utviklet seg gradvis, og dette arbeidet som Hoftun og hans folk har gjort har hatt en helt avgjørende betydning. Og det er ikke tvil om, etter å ha vært her i 3 dager, at han har en helt spesiell stilling også i Nepal og blant myndighetene i Nepal. Og uttrykk som den legendariske Hoftun har jeg hørt flere ganger i politiske samtaler. Odd Hoftun er krumtappen i hele prosjektet. Han har vært i Nepal i en mannsalder og over det. Og han har drivet en form for misjonsverksemd som er litt annerledes enn det vanlige. Hoftun er utvilsomt en gründer, men eier han noe selv? Om jeg eier noe i det her selv? Nei, det var et rart spørsmål. Vi er jo her gjennom Kristen Misjonsorganisasjon og jobber på de betingelser da som de tilbyr, som ikke er akkurat så veldig attraktive sånn sett. Så det er jo mange som tror det. Folk her ute forstår ikke riktig at vi driver med så mye penger og såpass store prosjekter, og så ikke har noen fordel av det selv. Men jeg tror også at litt etter litt så har de forstått at det er ikke slike motiver som driver oss. Og Hari Pande, han ble etter hvert minister for vannressurser i Nepal. I have checked the mission, I have looked very carefully what they are doing, and I have not seen any such sign
that they are working for the personal benefit, and they are not working for the any political reasons. They are not working for the any political interest. For Odd Hoftun har næringsutvikling på bygdene vært svært viktig. Næringsutbyggingen har for ham ikke vært et mål i seg selv, men et middel til å utvikle samfunnet og bekjempe fattigdommen. Fattigdommen er der som det grunnleggende faktum, og det gir seg også utslag i folkets evne og vilje til å forandre sin situasjon. En må ha et visst overskudd for å kunne gå inn på nye ting, og det er ofte noe som mangler. Fattigdomsorientert utviklingshjelp eller bistand, det er dagens slagord, og det er jo i og for seg rett og riktig. Det er fattigdommen en må få gjort noe med, men hvordan? Det er det store spørsmålet. Og noen patentløsninger på det finnes ikke. Det er i hvert fall sikkert. Å gå ut her og liksom løse problemet med å hjelpe de fattige, det løser ingenting. Og i hvert fall ikke hvis det skjer på en måte ved å gi almisser. For alt den gjør i så måte, det blir bare dropper i havet. Og det som det gjør som er rent skadelig og negativt, er at det oppmuntrer til passivitet. Derfor så mener jeg at bistand som skal komme til nytte for de fattige, det må skape utfordringer til dem. Hvis vi kommer med penger og teknologi og saker og ting, så må vi prøve å få det til slik at vi inngår en kontrakt hvor de må yte noe for å oppnå noe. Og der må en for all del skjule subsidier og få det til å virke som om det er real forretningsvirksomhet, at her må de gjøre noe, og så får de noe. Nepal is a poor country. And we are poor ourselves. And many number, more than 70% of the people are under poverty. Harry Pande og Odd Hoftun var tidligere uenige om hvordan opplæringen skulle være, og hvordan få til en god utvikling. I dag er ikke uenigheten like sterk. And later on, I started to agree to him. And today, I appreciate whatever he did at that time was right. Well, the white people coming in, they have a way of talking about white people, which isn't always so nice, you know. Sometimes, what's the name? Gore. That's not a positive thing, is it? Oh, no. No. What does that mean? Gore is a white color. That doesn't give very bad sense, but Gore means white people. Even then, if everything is all right, people can saw the Gore is coming. The white person is coming. Mm. That's the thing. So, I feel very humble about coming in from the outside like that. And especially cultural things, all sorts of traditions and things which are not important anyway, and which we should not try to impose on anybody, but respect the culture where we are working to the extent possible. What it means for me to be a Christian, I think a very basic thing is that Christ showed us an example of being a servant, and whoever follows Christ should, like Christ himself, be everybody's servant.
He has spent 39 years in Nepal. He likes the country more than our people do. He loves the country. When people come from another country and another culture and do some work, that must be the wish to serve. That is what I also think should be the wish of every government official, to be what they call a public servant, is to serve. That in some way goes against business, because business is to make money. I don't see a conflict in those things in a way, because you can't do any activity which is running in loss, and to make a profit means that it is sound, but it depends on how you use it. And if you use it as an instrument to serve people, then business is what it should be.